Da tredje løp, V5-2 i gang, Stavangerløpet, nummer 2 Opal var bene, stikker til tet for Svein Oversberg, utenifra så kommer nummer 6 Shoguns King, lederingen en Dijon's Meister, der nummer 6 Shoguns King som overtar inn på den første svingen, vi som andre heste, 2 Opal var bene, vi som tredje en Dijon's Meister har i sin rygg en 5 Juliano Sprite. Deretter følger så nummer 3 Selmas Classic og nummer 7 Thai Broadway. 6S Shoguns King kommer straks opp og skal basere første 500 meter. 18,1 første 500 meter på Tengstreid og nummer 6 Shoguns King. Har bak seg nummer 2 Opal Vabene med som tredje en Dijon's Meister. Da løfter Austevoll ut nummer 7 Thai Broadway. 7 Thai Broadway er på vei frem i annen spor, men der fremme er det fortsatt nummer 6 Shoguns King som fører. Har bak seg 2 Opal Vabene på vei fremover nummer 7 Thai Broadway. Vi har 1200 meter igjen til mål med 6 Shoguns King som er fortsatt bak seg. Han nummer 2 Opal Vabene opp utvendig kommer nå etter hvert nummer 7 Thai Broadway. Med fremover blir også i annen spor nummer 3 Selmas Classic. Opp på første 1000 som går etter 17,4 med nummer 6 Shoguns King. Har selskap av gigafavoritten nummer 7 Thai Broadway i lederryggen 2 Opal Vabene. Sliter litt med å henge med i han utvendig gjør nummer 3 Selmas Classic som også galopperer. Der nummer 6 Shoguns King, 7 Thai Broadway har lengten frem bak disse nummer 2 Opal Vabene. Bakfra forsøker nummer 5 Juliano Sprite. Nedover siste bortre langside med 6 Shoguns King Austevoll. Han sitter helt rolig utvendig i amerikanervogna si med nummer 7 Thai Broadway opp bak disse 5 Juliano Sprite. 6 Shoguns King, 7 Thai Broadway, tripper er lett med utvendig, med som tredje nå, nummer 5 Juliano Sprite, men nå går det fort der fremme, med 6 Shoguns King og nummer 7 Thai Broadway. 7 Thai Broadway, Gunnar Austevoll, han ser meget seiersikker ut rundt den siste svingen, la bare hesten trippe og gå selv, har koblet grepet nå tidlig på oppløpet, han sitter faktisk bare og smiler Austevoll nå ut på oppløpet, med nummer 7 Thai Broadway. 7 Thai Broadway, så letter han litt på tømmene, og så stikker han unna på klassehesten, en ordentlig blåser nummer 7 Thai Broadway som gjør det uhyre enkelt vinner Stavangerløpet helt overlegent foran 5 Juliano Sprite og 6 Shoguns King.